Har du tenkt på at energi finnes overalt? Og at alt vi gjør krever energi i en eller annen form? I hverdagen vår er det spesielt én type energi, som kalles elektrisitet, eller strøm, som vi bruker hele tiden. Men selv om energi finnes overalt, kan vi ikke bare gå ut og hente den. Energi er ikke noe vi kan lage fra ingenting, men vi kan fange energi, omforme én type energi til en annen, for eksempel strøm. Med vannkraftverk lager vi strøm fra energien i vann som beveger seg. Med vindmøller fanger vi energi fra lufta som blåser. Med solcellepaneler fra solstrålene. Ren energi som aldri brukes opp. Men likevel ønsker vi ikke å bygge flere kraftverk, vindmøller og solcellepaneler enn vi trenger. Det betyr at vi må spare på strømmen og bruke den på en smartere måte. Og her kommer byen du bor i inn i bildet. Trondheim. Her jobber nemlig en gjeng glupinger med et prosjekt som skal sørge for at hus og bygninger lager sin egen strøm. Rett og slett smarte bygg som lager mer energi enn de bruker. For det første produserer disse byggene sin egen strøm fra solcellepaneler i stedet for vanlig tak. I tillegg har byggene enorme batterier som tar vare på strømmen. Byggene fanger så mye strøm at de har mer enn nok til seg selv og kan dele med elbusser, etter hvert varme opp pirbadet og dele med enda flere hus. Byggene kan til og med se på værmeldinga og selv bestemme at batteriene skal lades opp fordi det blir iskaldt om 3 dager. I årene fremover kommer enda flere smarte bygg. Og jo flere av byggene våre som er smart, jo nærmere kommer vi målet om å bruke mindre strøm enn vi lager. Vi går rett og slett i pluss. Når et hus deler energi med mange andre hus, sier vi at nabolaget går i pluss. Og målet er at hele Trondheim skal gå i pluss, og bli plussbyen Trondheim. Og hvem vet? Om 10 år er kanskje både du og gamingkompisen din fra Belgia nabolagets strømprodusenter, som deler energi slik at Europa går i pluss.